Hei, jeg heter Julie Meidel, og jeg går femte år på tannlegestudiet her i Pech. Pech er en veldig liten og koselig by. Det er veldig lett å komme seg rundt. Det er veldig godt studentmiljø. Du blir kjent med folk fra hele verden her. Vi har akkurat fått oss ny klinikk, og her er det veldig mange flinke lærere. Og vi lærer veldig mye spennende, både teoretisk og praktisk. Her er det alltid noe å være med på, det er mange å bli kjent med. Og de norske arrangerer også ANSA, studentkvelder, så du kan være med på pubquiz, halloweenfester. For å komme seg her til Pech, så er det greit å ta en buss fra flyplassen. Og det finnes forskjellige selskap. Jeg pleier ofte å ta Travel for You, men jeg vet at det finnes flere. Og det tar ca. 2-3 timer. Jeg vil absolutt anbefale å være tannlegestudent her i Pech.